Da skal vi snakke litt om vintersovepose for ordentlig vinterforhold, spesielt I Norge, hvor det kan bli ordentlig kaldt om vinteren. Det ingenting som så deilig som å ligge I en god varm sovepose når det kaldt ute. Vi har her en svalbar dun. Den fylt med nesten 1200 gram med dun, så den holder deg god og varm ned mot minus 25, minus 30, uten noen særlige problemer. Den har et yttermateriale fra Pertex, som ekstra vannavstøtende, og samtidig så puster det bra. Det gjør at vann og kondens, som et litt større problem om vinteren enn om sommeren faktisk, det vil kunne felle av soveposen lettere, og stoffet trekker ikke fuktighet på samme måten. Så det hvis du har litt kondens utenpå soveposen, så det bare å børste av med hendene. Innvendig så har vi også et annet type materiale enn det vi normalt bruker, som puster litt grann bedre, sånn at du får varmen gjennom stoffet ut inn I fyllmaterialet for å holde på, og det holder på varmen og låser lufta mye bedre. I tillegg så har den en litt kortere enn normal glidelås, det en 35 lang glidelås. Trenger ikke, den skal aldri koble sammen med noe eller noe, og du vil ha så kort glidelås som mulig egentlig, men du skal samtidig være enkelt og greit å komme inn og ut av soveposen. Den har en ekstra stor varm krave langs glidelåsen. Det for å hindre varmegjennomgang, kullegjennomgang rundt glidelåsen. I tillegg så har den en stor varm krave som du kan kneppe igjen med enkle trykknapper, eller den fungerer også uten å ta ned igjen. Den varmekraven gjør at varmelufta holder seg inne I soveposen og ikke forsvinner ut gjennom hodeåpningen. Og at den stor nok viktig på en vinterpose. I tillegg så har den et relativt liten hodeåpning, men stor nok. Men det betyr at du ikke behøver å stramme inn hodeåpningen veldig mye, for at du får den akkurat passet sånn at nesa kommer ut, og du får puste godt om natta, uten å bli kald. Hodedelen ekstra isolert, så den ekstra god og varm, så du kan greie deg uten lue. Personlig så synes jeg ofte lue lite problem, fordi at den detter ned I øya. Men du kan fint ligge med lue. Fotenden også ekstra isolert. Det få som klager på at det for varmt på beina. Det som regel at det for kaldt. Og da har vi ekstra isolasjon I fotenden. I tillegg så har vi den tilsvarende fotboksen som vi bruker I de andre soveposene, som en relativt romslig fotboks, uten at den blir for stor. For det viktig med en vinterpose, at den må ikke være for stor. Vi har derfor to lengder på soveposene, en 85 personlengde og 2 meter personlengde, en standard og en lang. Det nok bedre å ha litt for liten sovepose til vinterbruk enn litt for stor, for det det mindre luft som skal varmes opp. Alle kanalene hvor duna ligger I disse kanalene her, og de skråstilt, sånn at du ikke har noen kullebroer, så det alltid isolasjon. I tillegg så de øverste kanalene på brystet, de litt kromma for at duna skal ligge litt mer I ro og ikke bevege seg mye ut og inn. Den har som sagt ca. 1200 gram med dun, og det mer enn nok for ordentlig kalde norske forhold.